Da er det live. Det er ikke trygt, at. Nei. Det er farlig å sitte på det. Ja. Lyd da. Da er jeg lyddelpen da. Ja. Ligger dobbelt lag med mat tilbake. Ja. Det hjelper en del. Ta en stopp og ta en start nå. Hæ? Og ta en start nå nå, så. Det gule merket der. Gule. Galskapen da. Ja.
Nei, for faen, det gikk litt bedre enn jeg så for meg. Men det akkurat for meningen du står og ser på. Ja. Det da. Fløtter han ikke så mye nå, eller? Nei. Må på en måte sitte på for å få feeling, da. Men du får mer feeling når du sitter på enn når du kjører rør nå, altså. Ja. Det blir varm, eller? Eller har du ikke noe... Jeg har bare vanntemper. Men jeg skal la den gå litt i rand. Ja, det lort.